Hei, i kveld det partilederdebatt i TV 2, og det gleder jeg meg til. For da får Jens Stoltenberg nok en anledning til å svare på de spørsmålene han ikke ville svare på i forrige partilederdebatt. Og det særlig to ting jeg lurer på. Det ene hvorfor det ifølge han i hvert fall, uansvarlig å øke utbyggingstakten av veier i Norge. Det vil jeg gjerne ha et svar på, fordi Fremskrittspartiet mener det fornuftig måte å investere vår felles formue på. Det andre jeg fortsatt lurer på, hvordan Stoltenberg har tenkt å innfri løftene han har gitt når det gjelder eldreomsorgen. Han har lovet det mange ganger, og han har fortsatt ikke innfridd. Vi venter på nok sykehjemsplasser. Hva svaret Jens Stoltenberg?